Noe av det jeg liker best med jobben min er at jeg får styre hverdagen min litt selv. Og at jeg kan bestemme litt hvilken arbeidsoppgave jeg har lyst til å jobbe med, til en viss grad. Og at jeg har veldig masse kontakt med mange forskjellige mennesker i løpet av både en dag og en uke. Jeg jobber som leveransekonsulent på et økonomisystem. Og installere, sette opp og drive brukerstøtte eller opplæring hos kunder. Så jeg jobber da med hele kommunen Norge, og for det meste så sitter jeg på kontoret her i Kristiansand og kobler opp via linjen. Mitt arbeid er veldig viktig for meg i form av at jeg er opptatt av at IT ikke bare er programvare, men også handler veldig masse om menneskene bak. Fordi en IT-løsning i seg selv har veldig lite verdi, dersom de brukerne som skal samhandle med den løsningen ikke er i stand til å bruke den på best mulig måte. Jeg vil absolutt anbefale det studieprogrammet her til andre. IT er så alvorlig masse mer enn bare programmering og programvare. Og du har så mange mulige veier du kan gå innen IT. Og det å huske på at altså du kan jobbe med analysering av data, eller du kan jobbe med brukerstøtte ute hos kunder, eller du kan gjøre så utrolig masse, og det er ikke bare å sitte og lese kode og installere en printer, for eksempel.